skulle lage spille Minecraft, eller hva skal vi spille? Vi spiller Minecraft. Dette er min kanal, bare at jeg er på besøk hos han i dag. Det er skikkelig gøy. Spiller vi alltid PlayStation. Vi skal spille forskjellige spill. Skal vi det? Men i hvert fall ikke Fortnite. Mammaen og pappaen sier at jeg får ikke lov. Jo! Men alle elsker Fortnite. Her er ikke din kontroll. Ja, her. Du kan holde. Jeg skal ikke holde. Jeg skal stå her. Nei, jeg skal ikke holde. Jo, men du skal stå der. Men... Kan du finne en stol? Hva? Du kan finne en stol. Du må se min fyr. Det er veldig farlig. Nei. Vent, stol. Ja, stol. Jeg har en stol på meg. Ja, hvis det snart spiller. Sånn vi kan ha kamera på. Skal vi spille litt PlayStation 4? PlayStation 4. Ha det.